Hallo alle sammen, og velkommen tilbake til en ny video og nytt år. Det vi prøver å si er godt nytt år. Ja, det var det jeg egentlig prøvde å si. Det var litt klønt måten å si det på. Vi har jo ikke sett dere siden vi filmet julekalender til dere. Ja, og jeg føler vi ikke egentlig så dere på slutten heller. For det var bare vlogg som vi filmet hver for oss. Ja. Så nå føles det veldig godt å sitte her igjen og snakke til dere da. Nå er vi ordentlig tilbake. Direkte, live. Ja, nesten da. Ja, føler meg veldig connectet til dere nå. Vi kan vel begynne med å si at det går veldig bra med oss om dagen. Ja. 2020 blir et veldig, veldig spennende år for oss. Dere husker kanskje den vloggen vi postet i sommer, hvor vi jobbet med noe hemmelig som vi ikke kunne synsgjøre. Vi kan fortsatt ikke si det helt, men vi bare sier at det kommer snart. Og det er ikke lenge til. Og vi er så gire. Åh, jeg gleder meg så mye til å si det, og til at det skjer da. Vi har jobbet med det her i et år nå. Ja, akkurat, faktisk. Mm. Og det er så gyr. Det er gleder, og vi gleder oss så mye til å vise dere, for vi, ja. Vi har tenkt så mye på dere når vi har drivet med det prosjektet her. Mm. Men så har vi ikke kunnet dele det. Så når dere ser den videoen her, så tror jeg det er under en uke til vi sier det. Mm. Så ikke tenk sånn at, åh, nå må jeg vente enda lenger, og de bare teaser og... Ja. Nå er det bare noen dager til. Det kommer snart. Ja. Jeg håper dere er spente. Ja, det burde dere være. Og har høye forhåpninger, ja. Fordi det her er faktisk noe å ha høye forhåpninger. Ja, kjør på med høye forhåpninger. Ja, nei, men skal vi starte å faktisk ha kvinne, eller? Ja. Ja. Hva er planen etter VGS? Dette har vi jo snakket om for en stund siden, men... altså, nå begynner det å nærme seg litt mer, så jeg skjønner at dere lurer. Vil du starte? Ja, for nå har vi på en måte landet litt mer. Mm. Og jeg... Det var et halvt år til vi sluttet på videregående forresten, hvis du lurte. Ja, jeg skal prøve å holde deg kort. Mm. For at dere ikke trenger å høre på det her, jeg vet. Men jeg har alltid elsket å reise sånn, og det... Nå har jeg fått meg jobb også, som jeg har nevnt utallige ganger. Tror ikke det kommer som en overraskelse for noen her? Men så egentlig, jeg planlegger å backpacke etter videregående. Og jeg har aldri vært noen folkehøyskoleperson. Men det er fordi du vet ikke hva folkehøyskole er. Ja, nå, og jeg orker jo å ta det diskusjonen. Nei, vi trenger ikke det. Jeg har bestemt meg for å backpacke og jobbe, så det jeg driver med nå er egentlig bare å spare opp. Mm. Så jeg har et sparekonto og backpacke i Sør-Asia da, så har jeg veldig lyst til å lære meg å surfe. Så jeg vil egentlig bare leve livet og lage videoer og vlogge og ta masse kule bilder og endelig liksom få tid til det da. Mm. Samtidig som jeg bare opplever verden og... lage litt musikk, kanskje, og ja. Men det høres veldig bra ut. Ja. Jeg tror i hvert fall at jeg er en litt mer folkehøyskoleperson. Ja, det tror jeg også. Ja. Så det er det som er min plan. Jeg er ikke liksom 100% spikra, men det er det det ser ut som jeg kommer til å gjøre. Og da er det en folkehøyskole oppe i Nord-Norge, sånn i nærheten av Lofoten, som jeg har sett litt ekstra på en backpack-linje. Så vi skal jo på en måte gjøre litt det samme. Bare at jeg gjør det liksom hele året og er på en folkeskole i tillegg. Mm. Så ja, jeg tror det blir veldig bra, og det er liksom... Jeg vet ikke, det høres veldig bra ut på alle måter, så jeg tror det er det jeg ender opp med. Og jeg gleder meg veldig mye til å bare... Altså, jeg har aldri gjort noe annet enn å gå på skole som jeg kan huske. Ja. Så det blir veldig rart å gjøre noe annet, men også veldig bra. Mm. Ja. Og det... Vi er jo veldig like, så det er jo ikke rart at vi begge liksom har... tenker at vi skal backpacket på. Nei. Vi har jo aldri snakket om det, at vi har lyst til det. Ja. Ja, men jeg er litt mer sånn... Jeg vil bare ha kontroll selv. Mm. Mens du trives med masse folk rundt deg. Ja, og jeg trives med at det er et planlagt opplegg. Og det er bare det jeg ikke liker helt, fordi jeg vil på en måte kunne ha min helt egen rute på en måte. Mm. Og ta ting underveis og sånn. Ja, men det blir jeg litt mer stressa. Ja. Så jeg tror det er egentlig veldig sånn perfekt. Vi gjør på en måte det samme, bare litt sånn forskjellig på en måte. Og så har jeg skikkelig lyst til å bare få en kobling til Nord-Norge, tror jeg. Mm. For jeg elsker Nord-Norge, men jeg har aldri vært der. Og aldri... Altså, jeg har ikke noen familie der eller noen ting. Jeg bare vet at jeg elsker naturen der, og det er jo i landet vårt. Så jeg bare... Det er også en grunn til at jeg vil gå på folkehøyskole, for å kunne bo et helt annet sted et helt år. Mm. Ja. Men nei, jeg har jo også snakket om at jeg har lyst til å surfe i Lofoten. Mm. Så jeg må jo komme og besøke, det må jeg jo. Ja, nei, vi holdt ikke sånn kjempekort selv om vi sa det. Men det er et ganske stort tema. Ja, det er jo det. Kommer dere til å flytte hjem til Uvdal en gang? Og det her har jeg faktisk tenkt på litt i det siste. Ja, jeg har faktisk. Fordi jeg, eller begge vi to er jo odelsjenter.
som vil si at vi har liksom førsteretten på gård. Ja, altså på arve gården etter foreldrene våre. Fordi vi begge bor jo på gård, eller er på ja. Gårder da. Og er eldst. Mm. Ja. Så, men jeg, noen ganger så bare får jeg lyst på det fredelige livet oppe i Uvdal, og jeg vet ikke, jeg bare dyrker litt urter i hagen. Ja, og ha sauer liksom. Ja, sauer, kanskje en alpaka eller noe. Kanskje jeg skal begynne å ri, ja. Og bare kjøre traktor, og kjøre barna mine i barnehagen, dra ut lam om våren, og... Dra ut lam? Ja, når de skal føde lam. Ja, jeg skjønte hva du mente. Ja. Og nei, jeg bare kjøre båt, og gå på fjelltur, og dra på hytta liksom. Ja. Ja. Mm. Jeg har bare tenkt at noen ganger så kanskje det er egentlig det livet jeg vil leve, bare et fredelig liv. Ja. Helt for meg selv da, med familien min, og ja. Ja, for jeg har også tenkt, jeg har tenkt på litt annet enn tannet min, liksom. Sånn. Ja. Jeg har tenkt på det på en litt annen måte enn deg, fordi jeg har innsett at jeg vil ikke at mine barn skal vokse opp et sted som Bærum, for eksempel. Ja. Jeg vil egentlig gi barna mine den ja, den fredelige, koselige, sånn, lite sted oppveksten som man kan få et sted som Uvdal, da. Mm. Samtidig som det er selvfølgelig ulempe med det også, men... Det er det med alt, da. Ja, det er jo både fordel og ulempe med alle steder, men jeg er veldig glad for at jeg ikke har vokst opp i Bærum. Ja, jeg også. Eller i en by. Altså, ikke noe kritikk til de som har det, på en måte, men jeg bare... Ja, men sånn til og med Kongsberg, selv om det er en ganske ja. Liten by, jeg er kjempeglad for at jeg ikke vokste opp her. Mm, fordi det er så utrolig stor forskjell på hvem man blir som person, da. Mm. Og ja, sånn når jeg skal ha et familieliv, så tror jeg det ville passe bedre sted som Uvdal. Ja. Men det finnes jo selvfølgelig veldig mange andre alternativer. Mm. Og sånn, en mellomting også kunne jo også gått. Ja. Ja, og det kan jo godt hende jeg ender opp og bo med, i en by også. Ja. Men jeg tror ikke det er noe lurt å planlegge akkurat der skal jeg bo når jeg er voksen allerede nå, fordi da, det kommer man til å ende på. Ja, nei, jeg aner ikke, men altså, det, jeg kunne jo tenkt meg det, liksom. Ja. Eller det er jo, jeg tenker jo på det. Mm. For sånn, ett år siden så hadde jeg sagt nei med en gang. Ja, jeg også. Nå har jeg tenkt litt mer på det. Mm. Ja. Så ja, der har dere svaret på det. Hører noen av dere på folkemusikk? Det er litt rart at noen spør om det. Ja, jeg liker veldig godt at noen spør om det. Ja, altså, folkemusikk er faktisk min guilty pleasure. Ja, det er det. Jeg snakker aldri om det, men jeg er ikke så guilty heller. Altså, det er ikke noe sånn at jeg prøver å holde det kjempeskjult, eller skammer meg over det, men ja. Jeg hører egentlig ganske mye på det, og sånn, ja, litt i skjul da, i hvert fall. Ja. Ja. Nei, ja, jeg hører jo også en del på folkemusikk. Jeg synes det er skikkelig deilig å høre på folkemusikk. Det er så rart, folk, men jeg føler ikke folk vet helt hva det er. Nei, det finnes jo forskjellige typer folkmusikk mm. også da. Veldig glad i norsk folkmusikk, så synes jeg irsk folkmusikk er veldig morsomt. Ja, og skotsk. Ja. Ja. Men jeg synes sånn Fanitullen og... Ja, det er noe minst folk. Polka og Sven Nyhus, de er veldig bra. Eller, ja, Sven Nyhus da, er ja. Veldig bra. Og sånn type musikk da. Mm. Jeg tror det er fordi vi er fra Uvdal egentlig. Ja, det vekker veldig noen Uvdals mm. nasjonalt følelse i meg. Ja, ja, det gjør det. Jeg får litt hjemlengsplass når jeg hører på det, på en ja. God måte, egentlig. Mm. Ja. Så ja. Men det er veldig imponerende, da. Og jeg tror ikke det er alle som kan se, som ser det. Nei. Det er ikke alle som forstår liksom, hva som kreves for å gjøre det folk gjør i folkmusikk, da. Mm. Eller i hvert fall sånn gode folk. Ja, ja. Sånn kveing og spille fele og... Ja. Munnharpe og... Og så føler jeg at det ligger så mye følelser i det. Mm. I forhold til sånn helt basic popmusikk. Mm. Ja. Ja, ja, absolutt mye mer. Ja, håper ikke blir shamed nå, men ja. Hva synes du om nynorsk, unødvendig eller ikke, eller sidemål generelt? Kan jeg starte? Du, bare start. Jeg vil bare si at jeg er liksom kjent som nynorsk-forkjemperen i min gjeng. Og det er sikkert fordi jeg kommer fra et sted med dialekt og er litt sånn... Jeg er mer glad i nynorsk enn folk generelt, da. Og er, altså, det kommer så lettere for meg, tror jeg er litt derfor. Ja, men jeg tror det er veldig fordi du har flyttet til Bærum. Ja. Hadde du ikke flyttet til Bærum, så tror jeg ikke du hadde sagt det. Nei, det er faktisk helt sant. Jeg likte ikke så godt før jeg flyttet dit. Men også når jeg flyttet dit, så innså jeg at folk i byer og i Bærum, de kan så utrolig lite om språk i Norge, og de, liksom, de skjønner ikke dialekter. Og de skjønner jo ikke svensk og dansk, som jeg også tror man blir bedre hvis man lærer nynorsk. Så det er egentlig det som er grunnen til at jeg liker, altså det er ikke sånn... Jeg skjønner jo at det er masse gode argumenter for å fjerne det, og det er jo unødvendig på en måte.
Men jeg synes også det er viktig at folk kan skjønne norske dialekter, da. Mm. Når man bor i Norge. Vi må jo forstå hverandre i vårt eget land. Også spesielt Sverige og Danmark, ja, som også er nabolandet. Ja, så det er egentlig, ja, min hovedgrunn til at jeg ikke er imot nynorsk. Ja, men det var, ja, du hadde et veldig godt poeng der. Takk! Det er, ja. Jeg er egentlig enig i alt du sier. Nå føler jeg vi er i noen debatt. Ja, men det, altså, jeg er enig. Du, det var et veldig godt poeng du hadde der. Og, ja. Ja. Men altså, det er jo... Det er veldig mange som sier det at sånn psykisk helse og sånn økonomigreier og sånn, hvordan man forsørger seg selv og sånn, ja, også burde stått på timeplanen. Og da tenker jeg at nynorsk kanskje er det faget man kunne bytte ut. Ja. For et sånt fag, da. Fordi, ja, det føler jeg at vi trenger, ja, i norsk skole. Ja, og det er egentlig veldig rart at vi ikke har noe sånt. Ja. Men jeg håper det kommer. Ja, jeg føler jeg har litt tro på at det kommer, men det kommer til å ta tid, sikkert. Ja. Hvilke serier ser dere på? Ja, fordi akkurat nå så ser jeg på Prison Break sammen med kjæresten Peter, og vi har kommet til sesong 2. Og jeg var skikkelig sånn skeptisk i starten, og Peter har liksom prøvd å få meg til å se det her lenge, men jeg har vært veldig sånn, gidder ikke, og sånn. Ja. Men jeg elsker det. Det er det beste jeg vet, og hele juleferien. Vi har bare sett på Prison Break så mye, og jeg koser meg så mye med Prison Break. Og hvis noen ser på Prison Break, så er min favorittkarakter T-Bag. Oi, se på den da! Jeg vet. Det er min favorittkarakter også. Han er pedofil da. Oi! Og... Ja, man kan jo være snill for det, eller ja, ikke snill å være i fengsel, kanskje. Men han, jeg bare synes at karakteren hans er veldig morsom, og at han er en veldig god skuespiller. Ja. Så hvis du også ser på Prison Break, så gjerne kommenter under hva slags favorittskuespiller du har, eller jeg vet ikke, teorier, eller hva som helst. Ja. Jeg svarer dere. Ok, ja, jeg har ikke sett på serier på så utrolig lenge. Jeg har liksom ikke fulgt med på noe lenge. Det eneste var at jeg så på Kvikksand etter at du anbefalt det, ja, som jeg likte veldig godt. Quicksand. Ja, men det er det svenske navnet. Hæ? Nei, det er størst av alt. Det er størst av alt! Åh, ja, det er ikke det svenske navnet. Ja, ok. Ja, og så jeg på Hjem til jul, som var den juleserien. Åh, var den bra egentlig? Den var skikkelig bra. Skikkelig, eller først er man litt sånn, åh, dette er bare klisjé-serie. Ja. Men så er den mye mer spesiell og koseligere enn det. Ja, ok. Men nå er det jo ikke jul lenger da, men den var bra da, i hvert fall. Og jeg har litt sånn ambisjoner om å starte å se på serier igjen nå, som jeg har tid til det. Ja. Og jeg liker jo egentlig det veldig godt. Så jeg skal tenke på Prison Break etter at du har snakket så mye om det. Hva fikk dere til å begynne med YouTube? Altså, det er faktisk... Vi har vel kanskje svart på det her før, men det var kanskje ikke den ekte versjonen. Nei. Fordi... Nei. Jeg tror ikke vi har det. Fordi vi, før så har vi bare sagt sånn... Fordi det virket ok. Ja, men faktisk så skjedde det spesielt som fikk oss i gang, om du sier. Fordi vi fikk oss en manager som er i slekt med pappa, så var det derfor vi kjente han. Men han var også manageren til Newark, som sikkert mange av dere har hørt om. Ja, han er en gamer og har mange abonnenter. Og så, siden han var manageren hans, så ble han veldig inspirert til at vi, hvis vi kom oss på YouTube, så kom vi også til å nå ut til flere, og liksom, at det var bra for oss da. Og på det tidspunktet her så hadde vi sånn 80 000 følgere på Instagram eller noe. Ja. Så han, ja, ville at vi skulle på en måte flytte følgerne våre over til YouTube. Mm. Og vi var ikke så veldig gira på det i starten, egentlig. Det var ikke noe jeg egentlig hadde vurdert seriøst før han sa det. Nei, ikke jeg. Jeg hadde liksom tenkt tanken at okay, det hadde vært gøy, for vi har alltid vært litt sånn, ja, videojenter. Ja, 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 ja. Ja, men det var etter at han liksom pushet på det og argumenterte egentlig veldig bra for at det kom til å bli bra, da. Mm. At vi startet. Så, ja, så husker jeg at Newmark der var så igjennom noen av videoene våre og sånn, før vi... Eller etter vi hadde postet dem og liksom ga oss noen konstruktiv kritikk og sånn. Ja, det husker jeg også. Det hadde jeg så glemt. Ja, ja. Men det var egentlig det som satte oss i gang på, ja, YouTube. Men så har vi jo, ja, begynt å like det, mm, like det på ekte da. Ja, vi tok en ganske lang pause etter det, den starten overfor det. Ja. Før vi fant seg at vi ville virkelig det her. Mm. Ja. Hva synes dere om Greta Thunberg? Som er skrevet feil forresten. Jeg synes det hun gjør er veldig bra. Ja, jeg liker den skikkelig godt. Det er kjempebra at det blir satt fokus på, og... Jeg synes det er skikkelig... Alle de konspirasjonsteoriene og liksom alt det der. Ja, at det står mange bak og sånn. Ja. Og styrer henne. Ja. Ja. Ja, hva med det? Nei, jeg synes at det er bare sånn, noe vi kan kaste i søpla. Ja, det tenker jeg også. Nei, men det jeg liker spesielt godt med henne, er at hun er så sykt liksom, prinsippfast. Når hun sier at vi skal redde jorda, så tar hun båt i USA når hun skal dit, liksom. Mm. Det liker jeg skikkelig godt. For da er hun ikke sånn... Da merker man at dette er noe hun virkelig tror på.
Ja. Hun er veldig troverdig og veldig ordentlig, og jeg synes hun legger fram liksom alt hun sier så bra, da. Ja, veldig inspirerende, synes jeg. Kjempeviktig. Er dere fortsatt bestevenner? Nei, det er vi ikke. Det er offisielt slutt. Ja, i forrige uke. Ja. Så, nei. Jeg tror faktisk vi alltid kommer til å være det. Fordi ja. Det er noen som sitter så dypt at jeg kommer aldri til å kjenne noen som går som deg, tror jeg. Nei. Nei. Vi er på en måte... Jeg vet ikke hvordan jeg skal forklare det, men ja. Ja, når man har 18 år i ryggen, så er det vanskelig å... Eller, det er ikke sånn du prøver det heller, da. Men altså, jeg tror ikke det er noe som kan brytes, hvis du mener. Det er sånn, det er alltid der, og uansett hvor lenge det er liksom fra vi ser hverandre, ja. Så er jo fortsatt alt som det var før, ja. Når man ses igjen. Ja. Så det er liksom, det er som familie, liksom. Ja, det er sånn, og uansett om vi diskuterer det frant, så det er ikke sånn at jeg tror at nå er det over for godt, nå kutter vi all kontakt, for det kommer ikke til å skje. Og det kan egentlig ikke skje heller. Nei. Sånn praktisk sett. Ja. Så ja, det er svaret på det. Det var alt for den Q&A-en her. Jeg håper dere synes det var gøy. Ja. Det var veldig koselig å sette oss ned og snakke med dere igjen, synes jeg. Så gjerne snakk med oss i kommentarfeltet. Vi ser alle kommentarer, og vi synes det er veldig koselig. Dere snakker med dere, svarer kommentaren fra dere. Husk å abonner på kanalen vår, det blir veldig, veldig bra. Og som sagt, husk å gjøre dere mentalt forberedt på å få en utrolig beskjed nå snart. Fordi, ja, det her blir faktisk, det blir helt sjukt. Det blir det. Og jeg gleder meg så... Ja, faktisk, jeg overlever ikke engang når jeg sier at det er mitt største og eneste livsmål. Ja, men det er det. Jeg begynner, det har vært det hele jeg begynner nesten å gråte av å snakke om det her. Ja, så... Okay. Vær klare. Ja. Vi ses i hvert fall snart. Ja, det gjør vi. Ha det!